Den trommevirvelen var for Bård og Vegard Ylvisåker. Velkommen til oss. Takk skal du ha. Hjertelig takk. Utrolig kjekt å ha dere. Veldig kjekt å være her tilbake for vår del. Ja, tilbake, da tenker du på O-fagdagene kanskje? Ja, jeg tenker på NRK Minde. Det er jo kjekt for oss det. Ja, for det er vel ikke alle som vet at det er jo egentlig P3 og O-fag dere kommer ifra. Ja, det er jo NRK vi egentlig jobber i. NRK, vi har bare permisjon. Det er ingen av dere som har NRK-tatovering, er det det? Nei, men jeg har sånn brukernavn, så jeg kan logge meg inn på maskinen når noen folk snur seg vekk. Den virker for det, så jeg har testet. Der er det nok et par tusen uleste mail. Fellesmailer om fester og sånt. Det meste det går i. Massasjestolen har flyttet. Igjen. Det er lenge siden jeg har hørt noe om den massasjestolen. Altså. Ja, jeg husker det når vi kom her og jobbet andre sesongen, så hadde jeg nettopp fått sånne intern-TV-er her. Og da var det to saker. Nå var jo det på sommeren da, vel å merke. Men den ene var at massasjestolen var flyttet, og det andre var at de hadde fått fjernet 2 steiner. Den store steinen den store steinen som lå i veien for et eller annet. Dette husker ikke jeg. Nei, og det var opp til flere reportasjer om akkurat det. Det er interne reportasjer. Midt i en turné så stikker dere altså innom til oss. Ja. The Expensive Jacket Tour. Ja, men det er jo en del av turneren, kan du si, så. Hvordan går turneen egentlig? Dere har jo varmet opp i Oslo nå. Ja, vi måtte jo øve oss, og det gikk jo for så vidt greit det. Men de lager ikke så mye lyd i de østlendingene, så vi forventer jo nå, selv om det kanskje er noe ferdig, ikke plass til like mange på denne plenen som det er i Spektrum, men jeg tror det kommer til å bli høyere lyd. Ja. Jeg tror du har misforstått en ting. Hva er det? Det er fordi at vi har begynt med sånne monitorer i øret. Sånne ørepropper. Det er derfor de ikke lager lyd. Bare ikke skjønt det. Ta ut pluggene på plenen i morgen. Du må si sånn til lydteknikere, jeg vil ha mer publikumslyd, så får du det. Nei, men jeg vil bare at de skal skrike mer. Ja. Skal skrike gjennom pluggene. Men det gjør de i Bergen. Ja, her må du ha plugger uansett. Det hørselsvern. Dere skulle på en måte teste det ut for Oslo da, for å lære hvordan det skal gjøres i Bergen. Hva lærte dere? Altså dette er jo dette er jo en drøm som vi ikke engang har turt å ha, for vi var bittesmå gutter. Og plutselig så åpnet det seg en mulighet til å sette opp en forestilling i Spektrum. Og så gjorde vi det, og det ble jo liksom, vi måtte bare tromme sammen det vi hadde av våpen, og det ble skikkelig kult det, men det var jo også første gang vi på en måte spilte sammen. Et nytt band, alt var nytt, så det var mye som skulle på plass, og nå har vi jo spilt litt, og nå sitter det, så nå er det i gang. Så det føles veldig kult å ha gjort det, og nå være i Bergen og liksom vite at ting fungerer, henger sammen. Så kan du slappe litt mer av. Vi er på verdensturné. Vi har spilt i Oslo og Mo i Rana, og nå spiller vi i Bergen. Ja, det er bra. Og folk var veldig fornøyd også. De som har noe med det, de var veldig fornøyd. Triller terninger som var bra. Ja. Hva er definisjonen på å ha noe med det å gjøre? Ja, det er noe et dikt, det er vel Olav H. Hauge som skriver, tror jeg. De som hadde noe med det. Ok. Ja, det var. Men det var for gode ternekast da. Visst, det var kjempegøy, og vi var superfornøyde. Og viktigst av alt så føltes det hyggelig å være der. Men bortsett fra Oslo, Mo i Rana og Bergen, så virker det som dere er på farten hele tiden og gir på ting hele tiden. Ja, det gjør vi for så vidt. Det er liksom forskjellige ting. Ja, Gullruten. Vi er rundt og henter inn gullruter rundt omkring. Ja. Nei, vi var jo i Bergen. Vi fikk være i Bergen i forrige helg og fikk med oss en gullrute hjem. Det var veldig stas. Ja. Og så var det litt, hvordan var det å se Truls på skjermen fra Grønland? For jeg tenker ofte de store stjernene, de kan ikke møte opp. Og så sto han på Grønland. Anget litt på at vi møtte opp. Ja, det er det jeg tenker også. Det er mye tøffere å ikke møte opp. Men vi hadde ikke trodd vi skulle vinne da. Vi pleier ikke å vinne de tingene der. Så når du er nominert, så er det greit å sitte der. Okay. De synes det er så gøy med sånne her videohilsener, at det er jo der de bestemmer vinnerne utifra. Hvis du har sagt ja til å komme, det er på en måte nådestøtet. Da får du ingenting. Men hvis du sier sånn, vet du hva, jeg kan ikke, så bare, det blir fett, og da kan vi lage en sånn video. Hvor drømmer dere om å lage den videoen ifra? Jan Mayen eller Nepal. Nepal. Får dere tid til vanlige ting innimellom alle fartingen? Ja, da spiller jeg ballen tilbake og spør hva vanlige ting er. Ja, 60-årsdag. Olav H. Hauge har skrevet et dikt om det, som heter vanlige ting. De vanlige ting. Jeg har ikke vært i tannlegestolen på en stund. Nei, det ser du. Jeg har faktisk en pending appointment, som det heter på anglosaksisk, og gå innom odontologen her i Bergen. Ja. Der har flyttet, du vet det. Ja, så nå, det orker jeg ikke, det blir for mye styr. Men jeg går på internett og ser hvor de har flyttet. Det er bare rett ned i strøten. Jeg har vært hos tannlegen. Jeg knakk en tann.
Jeg spiste et lavkarbobrød, masse store frø i sånne typer brød. Og Dette er et skup. da knakk ene jekselen min tvert av. Seriøst? Ja, seriøst. Jeg kødder ikke om sånne ting. Og hva gjorde de? Putta de inn en ny tann, eller? Jeg vet ikke, det blir jo sånn tannteknisk spørsmål. De reparerte vel bare tann, satte på masse sånn sement. Skal vi holde oss unna lavkarbo, er det det du sier? Nei, jeg tror den tannen var litt skjør fra før. Han hadde en gammel fylling og litt sånn. Ja. Ja. 60-årsdager da, rekker dere det? Min far har jo 60-årsdag om ikke lenge. Ja, 54 ble han født. Altså da er det 2014. Det, bare, Da smeller det. det smeller noe greier der, så det skal vi få skvist inn. Vi vet vel ikke Eller akkurat så sender vi en videohilsen til han, og det er jo hyggelig det også. Vi vet ikke akkurat hva han har tenkt å finne på, men hvis han hører på noe, så hadde det vært fett med et krus. Ja. Vet ikke. Lag et pyroshow og en video, så er han sikkert fornøyd. Yeah. Hello dad, we're in Los Angeles, couldn't make it, sorry. Dere har gjort veldig masse rart. Hva er det rareste dere har gjort opp igjennom? Vi har gjort veldig mye. Altså, jeg har bare sett igjennom noen sånne greier nå i siste sånn når vi drev på med det der Norges herligste i sin tid. Masse sånne introer ute i noen rapsåker gjorde i Danmark og klatret opp det fjell, hist og pist og sånn. Det er mye rart. Jeg spilte en film i Tanzania og lagd popsang i Kirgisistan. Ja, plutselig er kontakten med fansen i Kirgisistan. Jo, Det er for så vidt grei. de ble litt sånn hissige når vi spilte på Gullruten i fjor. Så spilte vi det nummeret som en spøk da, og egentlig som et tilbud til det kirgisiske folket. Så la vi inn vi la inn noen banneord på kirgisisk som produsentene i Norge ikke plukket opp da, så det gikk jo igjennom. De så bare noen russiske tegn, men vi skrev noen ganske stygge ting på skjermen der. Og så misoppfattet de det, så de trodde at vi på en måte hånte de litt igjen da. Så det var noen sånne ganske hissige nasjonalister nede fra Kirgisistan. Ja, for den de gikk direkte på kirgisisk TV. Ja, det har Gullruten alltid gjort. Ja. De båndene der er jo blitt mye tettere etter at vi var der nede. Ja. Så det Bishkek og Bergen er blitt vennskapsbyer, tror jeg. Så kontakten er god, men fikk seg en liten knekk gjennom stygge ord. Ja, men Det var uheldig. vi parerte det med stillhet. Stillhet er ofte det beste. Bård og Vegard er ikke på vei ut døra. En av låtene du kan få på konserten er denne om Jan Egeland. Etterpå skal vi snakke mer om The Fox. Ja, du får både Stonehenge, Jan Egeland og mange andre låter på konserten i morgen på Plen ved Koengen med et bredt utvalg av det dere har laget opp gjennom Bård og Vegard Ylvisåker. Hvordan klarer dere å utvikle humoren etter hvert? Det har vel egentlig sånn formelen vår hele tiden vært å bare lage ting som vi synes er kult. Det er jo et kjedelig svar, men det betyr er at vi måler det egentlig ikke opp mot så veldig mye annet. Så dermed så når vi er leie av ting, så kommer det en naturlig utvikling at vi finner på noe annet, fordi at da tar vi det neste som forestår det. Og sånn sett så forhåpentligvis da, så henger jo publikummet vårt i hvert fall litt med i den utviklingen, så når de har hørt 5 sanger om rever og dyr, så vil de ha noe annet, og da har vi forhåpentligvis laget noe annet også. Men er det gøy å høre tilbake og slå tilbake på ting som dere har gjort for 8 år siden? Noe av det. Ja, altså noe av det er jo det er selvfølgelig, man har jo den vanlige, sånn som når man ser på private videoer, at ok, kledde jeg meg sånn på den tiden, og det samme er jo det, okay, hadde jeg den humoren og sa jeg de, men samtidig så er det jo litt gøy, fordi at du har glemt, altså du glemmer så mye, sant? Så når du ser på det, så ser du nesten på som en tilskuer. Jeg tok meg selv og le liksom hjertelig av oss selv. Sikkert noe jeg sa da. Nei, ja. Nei, det var den rapsåker-introen, jeg synes den er helt kjempeflott. Ja, nei, men vi har søren meg fått lov til å gjøre mye forskjellig. Ja. Så det er jo gøy som et fotoalbum for oss å se tilbake på i hvert fall. Og ja, det er jo dokumentert alt sammen, men The Fox var dere jo flau av allerede i det dere laget den. Hvordan blir det å se tilbake på om 10 år? Altså det er veldig delt det. På en måte så ble jo The Fox det vi håpet på, eller ikke engang turt å håpe på, men sånn som produkt. Så synes vi jo, i hvert fall jeg, synes at det kan jeg stå inne for. Men der er det kanskje litt sånn, vi var på og fikk Spellemannspris for den låten, og det å ta imot det foran et Musikk-Norge, det føles jo litt pinlig, for det føles som man har sneket litt i køen, og liksom, med en låt som åpenbart er enerverende for folk og sånt, da mens det sitter folk som jobber mye med, men altså vi har lagt ned ganske mange arbeidstimer i å få den låten til å bli sånn som det, så det er jo bare en annen måte å gjøre ting på da, men det er vel mer en sånn type
flauhet av og til. Men det utrolig stas da når jeg kommer rundt. Jeg har vært på NFL-kamp i London, jeg har vært på store arrangementer, og så bare kommer det folk som sier bare, ja, her er Bergen representert liksom, på en sånn verdensbasis. Det jo 2014, sånne ting går an plutselig. Ja. Vi var heldige og var der akkurat når det gikk an. Men dere har ikke noen vært så lei og bare tenkt at i dag så dropper vi The Fox? Altså, Ja, men vi spiller jo ikke den, altså vi hører ikke på den. Jeg hører ikke den så ofte. Okay, så det jeg oppsøker ikke steder der den spiller, så jeg spiller den ikke mye på iPoden. Så nei, vi spiller jo den spiller jo mye mindre enn vi har for eksempel spilt ting og tang i forbindelse med forestillinger og ting som vi gjerne går i 2 år, og du spiller det samme om igjen. Mens her har vi spilt den på veldig gøye steder, sant? Vi har spilt den på MGM Grand i Las Vegas og alt med sånne svære ting, og helt syke steder. Ja, altså den låten jo fremdeles veldig sånn forbundet med gode minner og et helt sånn surrealistisk år. Det har jo ikke gått et år enda. Og det jo ikke et vondt ord om kulturhuset på Sandeid, men når man spiller for 150. gang der, så det liksom ikke, da ikke det samme greiene som går igjennom. Nå skal vi spille på hjemmebane liksom, for flere tusen mennesker. Ja, så det blir spesielt ja, visst blir det spesielt. Det jo dødsfett. Vi må ta noen ord om konserten i morgen kveld. Hva det folk kan forvente seg? Blir det samme pyroshowet som i Oslo? Blir det fullt trykk med sketsjer og Altså det blir fullt trykk, og det blir jo ikke identisk for det et annet scenerom på godt og vondt, så det blir annerledes. Kulere å spille ute, og det sketsjene og numrene og alt med, og gjestartister og pyro og konserten en konsert med våre låter som vi har laget opp igjennom. To nye låter. Og så jo hele konserten på en måte en slags vår måte å betrakte en sånn arena-show-sjanger på, da. Det jo ikke sånn at vi går ut på helt seriøse musikere. Overhodet ikke. Og så får folk sjansen til å komme rett fra Brann stadion der det sikkert blir fest, og så blir det en ny fest på plenen. Så det må bli en perfekt oppladning til den store dagen. Ja, så det skal jo bli godvær. Det skal bli godvær. Det har meldt godvær. Det blir seier på Stadden. Og så avslutter de med en liten arena-konsert på kvelden der. Det jo ikke det greit da? En intim fest. En intim fest. Intim folkefest. Ja. Og det var mange som spurte sånn på internett og sånn om det gikk bra, sånn tidsmessig, å komme seg fra stadion og til konserten. Det gjør det absolutt. Du trenger ikke helikopter. Neida. Vi var veldig takknemlige for at dere ville stoppe innom her i dag. Helt til slutt, kan vi få en overgang til By og Bygdenytt? Det mye? Hvordan vignetten på By og Bygdenytt nå? Kan ikke du gjøre en sånn Brynjar Kvam? Da hadde jeg blitt glad. Det trenger jeg. Nei, da hadde jeg blitt glad. Det trenger du ikke. Det trenger du ikke å bli. Nei, da hadde jeg blitt glad. Vi takker for oss her fra NRK Mindås, så blir det om et lite øyeblikk By og Bygdenytt, og da skal vi dele ut et aldri så lite krus. Vi snakkast. Takk for oss.